I denne videoen skal vi lære om lineær regresjon. Og lineær regresjon, det er det samme som å finne linjen som passer best til punktene vi har fått oppgitt. Jeg vil nå først vise hvordan vi gjør dette med noen helt tilfeldig gitte punkter, og så vil jeg ta et litt mer praktisk eksempel etterpå. Jeg har her lagt inn noen punkter i GeoGebra, og jeg har lyst til å tegne en linje som viser i hvilken retning disse punktene går. Jeg ser at jeg klarer ikke å tegne en rett linje som går gjennom alle punktene. Hvis jeg tegner en linje som går gjennom alle punktene, så blir den slettes ikke rett. Så her må jeg bare lage en linje som er den best tilpassede. Jeg ser at den går oppover her. Han kan ikke gå nedover, det beskriver ikke hvilken vei punktene mine går. Den kan heller ikke gå bortover sånn. Nei, den må gå oppover noe sånt. Så hvis jeg gjør et godt forsøk her og tegner noe sånt, så vil dette omtrentlig være linjen som er best tilpasset disse punktene. Men for å få det helt nøyaktig, så bruker jeg GeoGebra og legger inn en kommando. Når jeg har notert meg punktene mine i GeoGebra, her ser jeg at de heter A, B, C og D, så går jeg til inntastingsfeltet og skriver kommandoen for lineær regresjon, og det er reglin. Trykker på inntastingsfeltet, skriver reglin, klammestart, og så må jeg skrive hva punktene mine heter, og det var A, B, C og D, klammerslutt og retur. Jeg ser nå at GeoGebra har tegnet inn den rette linjen som passer best til punktene mine, og jeg kan også se uttrykket på høyre side. Hvis dere ser, så står det A, og så kolon, så kommer uttrykket mitt. Y er lik 1,05x pluss 3,83. Og det er den rette linjen som passer best til punktene mine i dette tilfellet. La oss se på et litt mer praktisk eksempel, og denne tabellen har jeg hentet fra en eksempeloppgave som er tidligere utgitt av UDIR. Her er det da testet 5 personers makspuls, og de personene som er testet har forskjellig alder. Vi ser her at en 17-åring har da hatt en makspuls på 195, mens en 25-åring har hatt en makspuls på 189, og så videre. Jeg har altså her 5 punkter som jeg vil legge inn i GeoGebra. Jeg må legge inn punktet 17, 195. Jeg må legge inn punktet 25, 189. Punktet 37, 183, 48, 175, og til slutt 60, 166. Jeg legger altså inn disse 5 punktene, og det å legge inn punkt i GeoGebra, det er ganske enkelt. Jeg taster på inntastingsfeltet, og så bruker jeg vanlig parentes og skriver inn punktene mine. Det første var 1795, retur, inntastingsfeltet igjen, skal vi se, 25, 189, og så videre. Sånn, da var alle punktene på plass, og vi ser på algebrafeltet at de har lagt seg helt automatisk inn som punkt A, B, C, D og E. Nå vil jeg stille litt på aksene mine, sånn at jeg faktisk kan se disse punktene. Og jeg ser at jeg vil la x-verdien gå litt over 60, mens jeg vil at y-verdien skal gå litt over 195, siden det er den største y-verdien jeg har. Så jeg begynner på inntastingsfeltet mitt, skriver zoom inn, minste x-verdi, litt på minussiden, minste y-verdi, også litt på minussiden, men litt høyere enn den andre, siden vi har litt høyere tall. Så skulle den første gå litt over 60, vi kan si 65. Og den andre skulle gå litt over 195, la oss si 200. Retur. Vi ser igjen at tallene har lagt seg helt oppi her. Vi trekker dem litt ned, sånn at vi kan se dem. Nå må jeg skrive inn i kommandoen min, som vi husker var reglin. Trykker på inntastingsfeltet, skriver reglin, og klamme. Og så måtte vi huske å skrive alle punktene, og de heter jo A, B, C, D, E. A, B,
CDE, klammerslutt og retur. Og jeg kan nå på høyre side se at y er lik minus 0,66x pluss 206,31. Da er det den best tilpassede linjen som jeg har til disse punktene.